Takk, president. Antallet mennesker som er på flukt i verden øker, og nå er det over 80 millioner mennesker. De fleste er på flukt i eget land. Det er mennesker i fortvilte situasjoner, og det er mange som er forfulgt på grunn av hvem de er, hva de tror på eller hva de mener. Norge skal ta og tar et betydelig ansvar for å hjelpe mennesker på flukt. Men det høye antallet mennesker på flukt i verden viser oss at vi ikke først og fremst kan løse verdens flyktningeproblemer med å ta imot flere flyktninger til Norge. Vi må sørge for at vi har en politikk som i størst mulig grad legger til rette for å gi flere hjelp til flest mulig. Noe av det viktigste vi kan gjøre, det er å jobbe internasjonalt for å håndtere voksende migrasjonsutfordringer. President, Høyre står for en streng, forutsigbar og bærekraftig innvandringspolitikk. Vi vil først og fremst hjelpe mennesker på flukt gjennom økonomisk støtte i nærområdene, men også bruke FN sitt kvotesystem for å ta imot flyktninger til Norge. Vi har over flere år tatt et stort ansvar ved å ta imot mange kvoteflyktninger. På den måten sikrer vi at vi tar imot mennesker som har et avklart beskyttelsesbehov, og samtidig får også muligheten til å ta imot hele familien og dermed også kun begrense behovet for familiegjenforening. Det har vært et mål for Solberg-regjeringen å holde antallet asylsøkere uten beskyttelsesbehov ned. Det har nå også vært lave ankomster, og det er færre uten beskyttelsesbehov sammenlignet med andre land. De som ikke har krav på beskyttelse i Norge, må også returneres raskt. Asylankomstene er nå lav, men vi må være forberedt på at de kan øke raskt. Norge må være forberedt på en ny migrasjonskrise, og situasjonen langs Europas yttergrense er spent. Regjeringen Solberg iverksatte en rekke tiltak for å sørge for at Norge var forberedt på en sånn situasjon, som jeg også nå registrerer at den sittende regjeringen i stor grad viderefører og slutter seg til. Men president, dette er også en situasjon som man må følge tett og være klar til å sette inn tiltak på kort varsel. President, dem som kommer til Norge og har krav på beskyttelse skal få det. Og når de gjør det, så skal de integreres og inkluderes godt i vårt samfunn. Høyres mål er at veien fra nyankommen i Norge til skattebetaler og deltagende samfunnsborger skal være så kort som mulig. Det er også avgjørende at vi får flere inn i jobb eller utdanning raskere for at færre skal leve i varig lavinntekt. Solberg-regjeringen gjennomførte den andre store integreringsreformen i nyere tid. Vi har fått på plass en ny integreringslov, hvor hovedmålet er en mer målrettet kvalifisering. Introduksjonsordninger differensieres i større grad. Det blir lettere å ta videregående. Det innføres et krav om minimumsnivå i norsk og samfunnskunnskap, fremfor et rent timetall for å nevne noen ting. I forslag til neste års statsbudsjett ble det lagt til rette for å innføre nettopp den nye integreringsreformen og fortsette arbeidet, og er glad for at mye av de satsingene som Solberg-regjeringen foreslår i sitt forslag for å bedre integreringen for neste år, også vedtas i dag. President, det er fortsatt, selv med en reform som har vært i et års tid, store utfordringer på integreringsområdet. Og noe jeg er særlig opptatt av, og Høyre er særlig opptatt av, det er nemlig negativ sosial kontroll. Det er alt for mange, særlig jenter og kvinner i noen innvandrermiljøer, som er spesielt utsatt. Og president, det er helt uakseptabelt. Alle skal kunne ha muligheten til å leve frie liv i Norge uten tvang, vold eller kontroll. Handlingsplanen mot negativ sosial kontroll, som også kom i juni i år, som var en oppdatering av en tidligere plan, må følges opp, og det må stadig også forsterkes. Vi trenger mer kunnskap i helsetjenesten, vi trenger bedre koordinerte tjenester, vi må ha helsetjenester som også er godt, også helsetjenesten må være godt kjent med de utfordringene som kan oppstå, og vi trenger ikke minst også et bedre behandlingstilbud for dem som også har vært utsatt for kjønnslemlestelse. President, det er veldig mye vi kan lovregulere også på området innenfor negativ sosial kontroll, og det skal vi også vurdere nærmere og grundig. Men president, jeg vil også oppfordre til at vi trenger fortsatt åpenhet og en levende debatt rundt hele temaet som handler om negativ sosial kontroll. Fordi noen ting handler også om at vi må endre holdninger, og vi må også si til alle dem som er utsatt for negativ sosial kontroll at de skal vite at vi er på deres side, og at vi fortsetter kampen for at de skal leve frie liv.
Takk for det. Da det replikkrunde, og første replikant Vågslid. Vågslid, vær så god. Ja, gode president. Sosial kontroll og æresvold en tematikk som jeg tror vi begge deler et stort engasjement for. Og dessverre så føres det ikke god nok statistikk i vi sosial kontroll og æresvold, men den årlige innrapporteringen fra Indisk minoritetsrådgiver gjev kun en viss indikasjon på omfanget blant unge. Og mellom 2013 og 2017 så ble det rapportert om totalt 1026 enkeltsaker der de har hjulpet unge som blir utsatt for det her, og vi vet at mørketallet er store. I tillegg så er de økt i 2020 under pandemien ganske markant. Så spørsmålet mitt er om Høyre er tilfreds med den innsatsen som er gjort ifra Solberg-regjeringen de siste 8 årene, sett i ljos av disse tallene og den dystre statistikken. Og det alt for mange mennesker som blir utsatt for negativ sosial kontroll, og det noe vi fortsatt skal bekjempe. Jeg mener at Solberg-regjeringen har satt i verken mange viktige tiltak for å få bukt med det problemet, blant annet flere handlingsplaner, sørget for flere minoritetsrådgivere for eksempel, jobbet for bedre kunnskap også i helsetjenesten i skolen, og også gjorde flere endringer for å sørge for at man for eksempel ikke skulle bli etterlatt i utlandet mot sin vilje. Men når det er sagt, så er jeg absolutt ikke tilfreds med den situasjonen der vi er i dag. Og det er fortsatt behov for å gjøre mange viktige endringer fremover. I juni så kom det en ny handlingsplan mot negativ sosial kontroll, hvor man også oppdatert mye av den politikken man hadde. Og en av tingene jeg ser veldig frem til, det er jo det utvalget som nå også skal se på lovregulering, om det er behov for altså bedre lovregulering av feltet for å sørge for at man nettopp får slått ned på den typen for negativ sosial kontroll som vi ikke ønsker å ha i Norge. Ja, takk, president. Det her er jo en tematikk og utfordringer som vi i Arbeiderpartiet har reist i denne salen veldig ofte de siste 8 årene. Og forstendig representanten da rett at de resultatene som vi nå kan se med denne dessverre negative statistikken, at vi er enige om at den kan ikke være fornøyd med de tiltakene som representanten ramser opp? President, jeg mener at man kan være fornøyd med at man har satt i gang noen tiltak uten at man er fornøyd med den situasjonen man er i. Jeg mener at det må være nødvendig at vi som er folkevalgt også alltid leter etter hvordan vi kan forbedre politikken vår, for at alle som lever i Norge skal få lov til å leve frie liv. Og derfor er jeg helt enig i at den statistikken, som også forhåpentligvis også kommer noe mer åpenhet, som jeg håper at vi kan bidra til mer fremover også, viser at vi må gjøre veldig mye mer også i årene som kommer, og der skal også Høyre være et konstruktivt parti for å fortsette å ta opp nye tiltak for å få en bedre situasjon for de mange unge jentene som lever med der, særlig innvandrermiljø. Men jeg mener også at vi må være åpne om at det her forekommer også i noen norske religiøse minoriteter eller norske religiøse miljø, hvor vi også må ta en viktig oppgave fremover for å få bukt med det. Da neste replikant Per Martin Sandtrøm. Sandtrøm. President, noe av det aller viktigste vi gjør for å lykkes med integreringen, det er jo å få flere i arbeid. Og den nye regjeringen har jo sendt et tydelig signal om at vi nå har fått en arbeids- og inkluderingsminister. Da Senterpartiet sist satt i regjering sammen med Arbeiderpartiet, så steg sysselsettingen blant innvandrere betydelig. Sysselsettingsandelen steg med 5,7%, og det innebar at nesten 200 000 flere innvandrere kom i jobb. Det her snudde i de 8 årene som førte, og med Høyre og FRP i roret så datt sysselsettingsandelen ned med 1,4%. Høyre har en lang tradisjon for å være opptatt av målstyring. Så utifra talene her, hvordan vil representanten vurdere at den avgåtte regjeringen lyktes i integreringsarbeidet? Lønnsak.
President, jeg synes det mange indikatorer som viser at man har fått forbedret integreringspolitikken de siste årene. For eksempel ser man at det flere som består norsk prøven sin, som gjør at man også lærer seg norsk på en bedre måte, noe jeg mener utrolig viktig for at man også skal komme seg inn i jobb. Men jeg synes også det var interessant, Statistisk sentralbyrå publiserte en rapport for ikke så lenge siden, som også tok for seg voksne innvandrere som lever i varig lavinntekt. Og det den viser jo at det veldig mange av nettopp dem som står utenfor jobb, det dem som lever i varig lavinntekt. Den største utfordringen for dem for å komme seg inn i jobb, det at de ikke har den kompetansen som arbeidslivet etterspør. Og derfor så mener jeg at det aller viktigste tiltaket vi kan fortsette med å gi, det at de menneskene her får muligheten til å få den utdanningen som arbeidslivet etterspør, sånn at de kan komme seg ut i jobb. Fordi vi også vet at det utrolig mange arbeidsgivere som egentlig står og bare skraper på døra etter å få tak i flere dyktige arbeidsfolk. Og da mener jeg at det utdanning som også vil være det viktigste tiltaket fremover. Da neste replikant Erlend Wiborg. Wiborg. Takk, president. Skal jeg gjøre noe man ikke alt for ofte gjør i disse replikkutvekslingene, men si at det var et godt innlegg representanten holdt. Og jeg setter spesielt pris på at når det er fokus på kampen mot negativ sosial kontroll, det er jo et av de viktigste områdene som Fremskrittspartiet også til stadig løfter opp, at vi har spesielt jenter som vokser opp i Norge som ikke opplever den friheten som vi alle andre har i Norge. Men så er det også sånn, president, at fine ord, det hjelper fint lite. Det er konkret handling som teller. Og et av de mest synlige og mest grelle eksemplene på negativ sosial kontroll, det er bruken av burka og niqab og heldekkende plagg. Nylig tok Fremskrittspartiet dette opp i en interpellasjonsdebatt her i Stortinget. Dessverre valgte Høyre å ikke delta, men jeg vil derfor oppfordre representanten nå til å klargjøre Høyres syn. Støtter Høyre Fremskrittspartiet i at burka, niqab og heldekkende plagg bør forbys i Norge? President, jeg vil først også si det at jeg har heller ikke særlig aksept for burka eller andre ansiktsdekkende plagg. Og jeg er glad for at også Høyre og FRP sammen i regjering sørget for at man fikk et forbud mot det i for eksempel undervisningssituasjoner. Selv om man ikke er for at folk skal bruke burka og niqab, så mener jeg at man også kan stille seg spørsmålet om det er det mest effektive tiltaket for å få bukt med det problemet det er. Der mener jeg at vi også må gå i tett dialog med de miljøene der også gjelder, også med andre. Og jeg mener også at det er naturlig at vi avventer også det utvalget som skal skje på nettopp lovregulering av negativ sosial kontroll, om det er noe som er aktuelt å gjøre. Vi har ikke konkludert på det spørsmålet, men jeg er veldig åpen for å diskutere det videre med representanten Wiborg og Fremskrittspartiet i tida fremover. Da neste og siste inntegnede replikant, Grete Wold. Wold, vær så god. President. Høyre er også opptatt av et godt integreringsarbeid, og da er vi avhengig av tett samarbeid og innsats fra organisasjoner og frivilligheten. Frivillige organisasjoner på integreringsfeltet gjør et utrolig viktig arbeid overfor miljøer, enkeltmennesker og for storsamfunnet. I Norge så har vi mange gode og sterke organisasjoner på feltet, mange drevet av mennesker som selv har en flerkulturell bakgrunn. Vi hørte jo alle under høringen et sterkt ønske og behov for en forutsigbarhet i det arbeidet som de gjør, og dermed også behov for en stabilitet i den støtten som de mottar. Vi fikk til i forliket både en økt søkbar pott, men vi sikret også den forutsigbarheten som organisasjonene etterlyste. Vil representanten si at det har blitt en god løsning, og at det ivaretar det behovet som organisasjonene meldte oss? Lønnsatt. President, jeg er i utgangspunktet positiv til det som Solberg-regjeringen la frem, og det at man skulle sørge for at man hadde en søkbar pott, hvor man også skulle oppfylle visse kriterier for å få støtte. Ikke at det er politikere nødvendigvis som skal sitte og plukke fra et år til annet hvem det er som får støtte og ikke, for det er egentlig resultatet når man har organisasjoner listet opp på statsbudsjettet, at man risikerer, altså organisasjonene risikerer at de mister støtte fra et år til et annet, og man risikerer også å komme i en situasjon hvor det er organisasjoner som først og fremst har et godt politisk nettverk som får støtte. Jeg synes i utgangspunktet at vi da heller burde ha sørget for at de kunne ha søk, og jeg registrerer også at i forliket så er det en rekke organisasjoner, en flott organisasjon som får støtte, som også er de samme organisasjonene som
fikk støtte med Solberg-regjeringens forslag, og som også ville ha hatt anledning til å søke. Men jeg synes det bra at de organisasjonene fortsatt står på og gjør et godt og viktig arbeid for at vi skal få til bedre integrering i Norge og Sør-Asia.